Nå har jeg det faktisk for første gang på siden jeg kan huske det. Veldig kjekke, gøye samtaler med økonomisjefen. Hege, hun er en fantastisk kollega, en varm og entusiastisk sjef. Før har det bare vært en rapporteringsform og litt sånn dårlig samvittighet. Jeg jobber i Visindi med lederutvelgelse, styreutvelgelse og sammen med denne gode gjengen her bak. Hun er visjonær, hun er på hele tiden. Og en klok rådgiver og strateg. Før jeg begynte å jobbe i Visindi, så har jeg egentlig vært vant til litt komplekse rapporteringssystemer som jeg egentlig ikke alltid helt har skjønt vits med, og det har vært liksom litt sånn kjip del av jobben. Vi i ledergruppen, når vi har møter, så kan vi ha fokus på raske avleveringer av alt som trengs, enten det er fra kvitteringer til faktureringer, og alt sammen går veldig automatisk i samarbeidet med økonomisjefen. Og det er jo det vi alle er opptatt av. Det som også er veldig bra er jo det at når jeg har møter med lederne i de forskjellige byene, som vi fysisk sitter langt fra, og de kan sitte og se på skjermen hva jeg nesten gjør i nåtid, absolutt. Det er jo en fantastisk opplevelse. Og sånn har vi aldri hatt det før. Vi har ventet på månedsrapporter, og da er det en gang i måneden. På papir. Mens nå så kan vi snakke om fremtid og prioriteringer, og ikke minst gode systemer som gjør at det er oppdatert på hva skjer, hvordan ligger vi an, på hvor mange penger har vi i kassen, rett og slett, til hver tid. Ja. Yeah.